Denne gang kan vi presentere en norgespremiere i motorsport, nemlig Formula Offroad, en bilsportgren opprinnelig hentet fra Island. Men vi lar Arne Johannessen, tidligere Monster Race-kjører, forklare hva det går ut på. Det er jo noe helt nytt i Norge i hvert fall. De har holdt på Island i veldig mange år. Og det er jo da å ta seg fram i ekstremt bratte grus og sandhellinger. Så det er jo, skiller seg fra mye. Vi har jo hørt om bakkeløp i rally-sammenheng, men det blekner litt i forhold til dette her. Bilene som dere kjører, det er 2 forskjellige klasser. Hva går det ut på? Den ene klassen heter standard. Nå skal nok ta det med en klype salt, for stort sett så betyr det at det må være et karosseri med gjenkjenningsverdi. Du må ha en 2-seter, og det må være bygget på en original ramme til en bil. Spesialklassen derimot så er det helt fritt fram. De fleste kjører med egenbygde rørsjassier. Du har også lov å bruke lystgass på motoren, og du kjører med spesielle paddeldekk, som det kalles. Ja, disse dekkene er veldig spesielle. Hva er gjort for å få dem sånn? Nei, det er faktisk ferdiglagde sanddekk som blir brukt i USA i noe som heter sand drag, altså drag racing, men på tørr sand. Så det er ikke noe nytt med disse dekkene her. Du kjørte jo Monster Race tidligere, men nå har du gått over til denne klassen. Ja, både og egentlig. Det er faktisk Monster Race-bilen som står her. Riktignok har vi senket den 30 cm og satt på en bitte små hjul i forhold til det vi pleier å kjøre med, men vi har en hemsko her med aksjeavstand, sånn at vi har lett for å legge oss på buken, fordi han rett og slett har blitt for lav. I Sverige har de kjørt noen år, og de har fått litt erfaring. Det er en god del svensker her også. Greier du å slå dem i dag? Nei, det ser dårlig ut, for jeg har lagt meg på buken et par ganger her og mister masse poeng for det. Det er ikke problem å komme til toppen, problemet er faktisk å få med seg forhjula over. Og det skal vi få se et eksempel på her. Arne Johannessen, tidligere kalt Laredo Kid. Men nå har han fått tilnavnet Psycho Arne, og det kan vi kanskje forstå ut av disse bildene etter hvert. Men som han sa, bilen er så lang og såpass lav at han faktisk la seg ned på buken over kanten av disse bratte bakkene. Formula Offroad kommer altså fra Island, der det ble satt i gang for over 20 år siden, opprinnelig som et tiltak for å samle inn penger til en humanitær aksjon. Det er vel litt av et grunnlag for en bilsportgren. Men la oss se litt hva det går ut på. Det går altså ut på å kjøre disse bratte bakkene opp her uten å stoppe og komme helt til toppen. Til det trengs det masser av motoreffekt og dekk som griper i løst underlag, noe Ståle Rønningen her i sin Kinky-mobil demonstrerer i det han blir liggende akkurat på kanten. Det er mye motoreffekt i disse bilene, men her er en svenske som kjører med en Volvo-motor, og vi tror sannelig også at det er turbo på den. I hvert fall nummer 53, Magnus Karlsson fra Sverige, er helt suveren i denne seksjonen på Vormsund. Uten problemer altså, og for å demonstrere litt ytterligere hva han har av ressurser i bilen, så tar han en liten ekstrarunde helt oppe på toppen. Så det er ikke bare amerikanske motorer det går i, men de fleste av bilene har store amerikanske motorer. De har også Ole Graversen i sin Fastfoot, en 8-liters Chevrolet-maskin, men det er likevel ikke nok til å komme helt til toppen. Ole Graversen endte for øvrig på 8. plass i spesialklassen. Nummer 5 i spesial ble Arne Johannessen, som takler denne seksjonen lekende lett, men han hadde problemer andre steder. Han hadde fått tak i sånne skovlhjul som man skal ha i denne grenen, og det var viktig på Vormsund, der underlaget først og fremst var løs sand. Og det gjorde det ikke noe særlig bedre at det også regnet under dette stevnet. Men publikum, de fikk masser av underholdning for sine penger. Nummer 59 her er Hans Meki fra Sverige, og at ikke han havner på taket, det er jo bare et under. Men Hans, han var allikevel en av de beste i spesialklassen, havnet på 3. plass. Det var for øvrig svenskene som var de dominerende i denne spesialklassen. Svenskene har jo kjørt en del mer Formula Offroad enn de norske utøverne, som for en stor del kommer fra Monster Race. Nummer 61 her heter Jimmy Bratt, og noe særlig mer passende navn, det kan man vel nesten ikke ha i denne grenen. Han graver seg fram over toppen og er tydelig fornøyd med resultatet i sin spesialracer som heter Pegasus. 62 er Kjetil Håkonsen fra Norge i Onkel Willy, men Onkel Willy har det slett ikke spesielt bra. Det ser vi av røykutviklingen der, og i det han kommer opp på toppen, så kan Kjetil konstatere at det nok har blitt et motorhavari, og så dere hvordan det skjøt ut i eksosanlegget der. Og Kjetil Håkonsen er ikke spesielt fornøyd med det som skjedde her i en av de første seksjonene. Det betydde at han ikke fikk kjøre mer denne dagen.
Men det publikum fikk se på Vormsund, i hvert fall bortsett fra at Kjetil Håkonsen var rimelig irritert, det var et stevne som faktisk viste at norske og svenske offroad-førere er veldig bra, og det skal vel være mulighet for et samarbeid med islendingen etter hvert, som er spesialister på dette. Nummer 60 her var Kenneth Fredriksson med Rooster, en 8-liters Cadillac-motor med 600 hestekrefter, og han var suveren i spesial. Han vant den klassen. Det kjøres hele 6 seksjoner i en Formel Offroad-konkurranse. Her er det Ole Graversen som graver seg gjennom gjørma og gjennom sanden opp mot toppen av bakken. Har ingen problemer med akkurat denne seksjonen og får full poengpott. Børge Hansen med nummer 3 her kjører en bil som heter Whiplash Express i standardklassen, og det går riktig bra til å begynne med. Men over kanten her så får han problemer. Bilen går opp på siden, holder gassen inne, men ender da på denne måten. Ingen skal si at Børge Hansen ikke holdt gassen inne til siste slutt. Og han endte ikke på pallen i standardklassen i hvert fall, men derimot på taket. Nå var jo denne sanda så mjuk at det ble jo ikke engang skader på bilen. Beste nordmann i standardklassen, Jostein Slorbakk, som tar seg relativt lekende lett opp her, ble nummer 3 i standardklassen. Nummer 4 her er Fredrik Karlsson med en Jeep fra Sverige, 400 hestekrefter, lett opp også han, og blir nummer 2 i standardklassen. Eneste danske gjest, Bo Ibsen fra Gjøring i Danmark i denne Jeepen, også lekende lett opp i standardklassen, og suveren vinner i denne klassen. Man blir jo nesten lyrisk når man hører mannens navn, Bo Ibsen. Og så skal vi se at den siste seksjonen, den voldte mange problemer. Først Arne Johannessen. Det var ingen som klarte å komme opp her, og Arne Johannessen hadde definitivt store problemer med sin Lightfoot, og må ta veien ned igjen. Og får altså ikke fulle poeng for denne seksjonen, men det var det ingen som gjorde. Det ble veldig løst og vått opp på toppen her. Vi skal også se Hans Meki med nummer 59 på sin Jeep, hvordan han klarer seg. Nesten opp til det samme stedet som Arne Johansen, men så graver skovlhjulene seg ned i underlaget. Jimmy Bratt da, og her blir det for bratt selv for Jimmy, for selv om han forsøker og legger ned alt han har av effekt, så ender det på samme måte som med Hans Meki. Han graver seg ned. Den eneste som var noenlunde i nærhet av å klare denne seksjonen var den suverene i spesialklassen, Kenneth Fredriksson. Nesten opp på toppen, men så blir det stopp helt øverst der oppe. Og etter hvert så får vi også se at bilen hans har fått mer enn nok av dagens påkjenninger. Det begynner å ryke stygt ut bak. Men i hvert fall, det hadde vært en fin norgespremiere for Formula Offroad.